Rutebilstasjonen i Kristiansand ble bygget på nytt i 2019. Det er et sted der folk kan vente på bussen og gjemme seg for dårlig vær. Senteret er det også et sted der det befinner seg et kunstverk laget av Jan Frøysen med titlen Forward Looking Statements. Kunstverket består av to betongreliefer i pigmentert betong med eikelister. Titlen og teksten henviser til årsrapporter for større selskaper som inneholder fremtidsutsikter og visjon for selskapet. For å opprettholde og skape økonomisk vekst for et selskap er det flere forhold som kan være med å begrense eller fremme dette. Politisk stabilitet, naturkatastrofer, epidemier, krig og så videre. Formålet med kunst i offentlig rom er at visuelle kunstformer blir en del av innbyggerne og publikums opplevelse i offentlige byggerom. Ja, du kan introdusere deg selv. Ja, jeg heter Camilla. Ja, ja. Har du vært her mye før? Ja, da har jeg egentlig ventet her når jeg skal til bussen hjem. Ja, skjønner. Hjem fra jobb da? Ja. Ja. Har du lagt merke til det verket som er her før? Ja, jeg har det. Ja? Jeg synes det er veldig spennende, for det er jo masse forskjellig, sånn det står om war og terrorisme og litt forskjellig. Ja, ja, ja. Så det virker som det er sånn, en sånn table for kanskje sånn oppfordring til fred. Ja. Ja. Fred og mot terrorisme, kanskje. Ja, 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 sant. Ja. Hva tenker du om at det henger her? Det er fint, for her er det masse folk. Ja, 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 det er det. Så jeg tenker det er et veldig fint budskap til, til folk. Ja. Har du vært mye på rutebilstasjonen før de pustet den opp? Egentlig ikke så veldig mye. Nei. Nei. Jeg har liksom gått forbi og sånn. Ja, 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 skjønner. Men jeg synes det er veldig fint med når de henger opp sånne ting som kan gi et budskap. Ja, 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 sant. Jeg synes det er veldig fint. Ja. Ja. Jeg tenker det er veldig positivt for den yngre generasjonen der, at det er, ja, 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 at det kan stå noe som budskap mot for eksempel terrorisme og fred og Ja. Så, ja. Kjempeflott. Ja. Tusen takk.